Feminismestund nummer 6. Jesaja 3:12. Stendur så ut i ensko, King James. As for my people, children are their oppressors, and women rule over them. O my people, they which lead thee cause thee to err, and destroy the way of thy paths. Vi føreske King James. Kvært fölkje mune vi vuigur, bøtten tåra kuarar, og kvinnor stjøtna iver tøymon. Og folk mot, tei som loja til elva tæra færa skøyvun, og øya ve rasa tøyna. Du minnest at i feminismestund nummer 2, her løser vi Genesis 3:16, og tråan tøyn skal være til ektamanns tøyns, og han skal stjøtna iver tær. Og vi tar sett til langt nu at en kvinna som tja papasønnen, hun under hans herredømme. Hun ikke herredømme i seg selv. En kvinna som gift, hun under herredømme tja ektamannssønnen. Han henne hødd. Og i herrens egen. Jeg vet ikke hva sier kvett. Jeg sier ikke det som herren sier. Jeg taler for god, taler på en dans mye for jeg kan lort enda mann, kan si det. Ongan. Kvett, følge mine vivuikur, bøtner tar kuarar, og kvinner stjøtnatømmen, dette rævlig skam. Og leser du så allan kapitlen, hver støvan her? Israel frafallet. Her alt færg forfall, altså sialit. Sialia var det fallen smokka, færgen fra herran. Vi sitter her i vers 8, til Jerusalem øyt, og Juda fallen. Juda fallen. Jerusalem øyt, og Juda fallen. Av tog jeg tåra tunga og tåra gjerer i møte herran. Hvordan er det i møte herran? Det blir ikke å si at i møte herran. Nå, hvis du slett ikke vil akta hans år, du har dine egne regler, dine egne lauer, du fyllt deg selv, du aktar ikke herran. Tåra tunga og tåra gjerer i møte herran. Det setter kvinner til pastorer, det setter kvinner til eldstar, det setter kvinner til degnar, kvinnelige prester, kvinner av tinge, kvinner ditt, kvinner datt, det slett ikke tar plass. Ikke 8.000 tingene her tar plass. Jeg beger ikke for en kvinnelig prester, jeg beger ikke for en kvinnelig politikere. Det eneste jeg har beget og tar samband, det å bege til færa til hus. Det slik rett til at først være løyere under møgnhøyt, eller lærere under møgnhøyt, eller være eldster under møgnhøyt, eller være degner under møgnhøyt. Det er for det kommer til. At det mannsens plass. Og det er heller ikke plass, tar plass heller ikke at løye og en lande. Slett ikke. Ta i fall ikke for ut Israel, nei, ut Egyptalandet, så sette Herren Moses av løye falskje. Han sette ikke Miriam til løye falskje. Ta i Moses var gammel, så be Herren, han legge hender av Joshua, og han skulle løye falskje vujer. Ikke syster Joshua, ikke nekra kvinno her på onkan. Ta i fall ikke skulle hava dømarar, så sette han menn til det. Ta i landet var frafattelig dømarbør som 4, ta fanns bare en kvinna som var godlig, og det var Deborah. Herren brukte henne, kvui,
Var det du Herren brøtte sine meginregler? Nei. Det fanns då ikke annar. Vi sitter støv noe som vi vi sitter barak. Han var rævskutt, han tar ikke krutsk. Møter Amalekitten. Han sier, jeg vil være krutsk, hvis du ikke vil mer. Sier vi det, bro. Rævskutt er ui. Hatta finner jeg meg ikke ui. Jeg heter hatta. Hatta er au godelig. Det er ikke kvinneplass at styra en landet. Slett ikke. Da vi kommer så ut i konganer, så er det Saul og David og alle konganer ut etter. Vær en drottning her, så vær en konan, så en konge. Alle tar større profetene er menn, alle tar lutle profetene er menn. Jesu velser 12 apostlar tar alle menn. Apostlasøvn 6. Tøyder skulle velja tjej til at standa fyrir til daglig utbytingsne. Ta velja der tjej menn av ærlig ommelde, fotlar av trygg og heilig antanen. Ta som vi er ut, eldster er menn, pastorer er menn, lærere er menn. Og manngjøtene fylgjer ikke Guds år i det. Du fylgjer ikke manngjøtene. Fylgjer ångar manngjøt. Fylgjer bare Guds år. Hva fylgjer møyne vi vuker, bøtner og tar av koarer. Hva er leo? Størst bad. Og kvinner stjøtna i vertøymen. Kvinner stjøtna i vertøymen. Det er skam. Skam. Ja. Stendur næsta verset, Herren stendur opp til dessa føra søk, og stendur til at døma falskje. Etter Israel hadde kommet ut av randene til å være dømt. Ta var standeren såløys, at kvinner stjøtna til full skam. Til en grell støva. Til en grell støva. Jeg møter ikke opp til tikkere bønarkvöld, hver det så bya, for hesten kvinnelige presten og hesten kvenn politikeren. Jeg har bare ofte å si, følg husvittikon, Guds ord nok til at det kunne hatt her. Til det var tilrant det kunne plass som ikke er tikkere. Til det er skjønnelig preg om det at førje er frafattelig. Det som er suttje og det, viser jernstøvende, så kallet av. Det er å tegn om det at liggende rævor, Satan har skål inn i et land. Det er hva det er. Det er ikke kommet, det er ikke sprått i Guds år. Det er møte Guds år. Og alt er ferdig ut i kaos, så gjør man gjør det til. Det er det. Kanskje ikke fortjærlige enn, her nok har funnet en hus som flott om bilen, men falskje hanker inn en trilletrå. Falskje for å smokka og ta ikke med dette, og det kommer alvorlige tropløkere suttjast og i samfunnet. For man ganger imot Guds ord. Jerusalem er øyt, og Jota er fattelen av til at tørre tunga og tørre gjerer er i møte herren at opptyrra egene av hans dord. Opptyrra egene av hans dord. Opptyrra hans dord er eie, kan man sige. Opptyrra øsa. Ressaka anden er en djevel.